til Gerardi. Skåret i her mot Odd. Odd skårer her mot Vålerenga. Det er en perle fra Gerardi. Skål igjen. Mister Jonsson ballen. Gerardi, lett på fot. Lett i steg. Vikheim tilbake igjen til Gerardi. Har et godt skuddbein. Og han har et fryktelig godt skuddbein, Basel Gerardi! Som... Stilmessig ganske langt fra hverandre. Og det var et interessant kampbilde. Her er Gerardi. Ai, ai, ai! Det er mer... Mora sada otrpiti vol. Da se proba zadržati ovaj nalet strat Goceta. Nižić još jednom ispred Žradija koji se dobro zatvorio sada. Žradi i Milović je to uspio očistiti u zadnji trenutak. Men de kommer seg løs, Godse. Fossum er folk til venstre. Gerardi rundt kommer selvfølgelig Hamoud. Han går innvendig. Skuddet kommer! Det er en kvalifisert redning av Unge. Selvfølgelig. Og så bare river han ned Gerardi. Ja, definisjon. Men alle keepere må det. Lunde må over på Amundsen. Opp i mellomrommet på Gerardi. Dette her er fint spill. Gerardi er god med ball, fører med tempo og skyter i mål! Og da leder Lillestrøm 2-0 på Skagerrak Arena! Ja, tak Ole Tang fra Skive Folkebad til på plads på Brostadion. Endnu et hjørnespark fra AB. Denne gang Gerardi. For kanten af fældet. Dejlig lille touch til Gerardi. Han ligger nået i fjerne hjørne. Det er et vidunderligt spark fra AB. Det er meget nyt til det for Glimt utover i sæsonen. Han er Gerardi. På sig furebåten nu er Jeltovic. Så der er assistentummer oppe med flagget. Landskampen for Frankrike. Her er han. Løser den bra. Den kan ikke Fladi ta. Nei. Det skjønner Gerardi. Og ser opp, ser på bakre. Og der er Hoppdal. Ta med seg alternativer også. Jesper Arvidsson har åpnet godt, men Gerardi lurer der bak. I beinet på Jonsson. Skogseid spør ball. Skjermer den fint der, Gerardi, inn i midten. Skogseid kommer alt til skudd, døra, der er Fladi! Valéry Martin, for en kort variant nå. Her er Gerardi, og skyter! Åh, det er like før, så blir det en ny corner.